maksimer komfort, fukting. Din ResMed AirSense 11 tilbyr funksjoner som ble designet for å maksimere komforten din gjennom natten, som kan hjelpe deg med å bli vant med behandlingen. Varmefukting har vist seg å lindre noen av bivirkningene av behandling, som tørr nese eller munn. For å bruke fukting må du sikre at fukterkammeret ditt fylt med vann. Fuktighetsinnstillingene dine finner du i mine valgmenyen. Hvis du har en Climate Line Air 11, kan du sette Climate Control til enten auto eller manuell. Automatisk Climate Control vil sikre at temperatur og fuktighet forhåndsinnstilt ved nivåer som beregnet for å levere komfort. Manuell Climate Control lar deg sette et spesifikt fuktighetsnivå og en spesifikk slangetemperatur avhengig av dine behov. Hvis du opplever at vanndråper, også kjent som kondens, samler seg i luftslangen din, bør du vurdere å skru ned fuktighetsnivået. Du kan også justere luftslangetemperaturen for å oppnå din optimale komfort.